Det som særpreger Madison er en blanding av, hva skal vi si, en veldig progressiv politisk. Den er høyt akademisk, den har et kjempestort universitet. Masse spennende folk som reiser til og fra, og den er rangert veldig høyt da, som universitetsby. Masse unge mennesker. Og den har også en touch av gammel hippie-kultur, som jeg egentlig kanskje da, ja, har prøvd å si noe om i dette bildet her. Som heter The Oracle of Willis Street, altså Oracle i Willis Street, og det er en gate i byen som er veldig særpreget, med mange sånne 70-talls hippier som fortsatt har overlevd. Menn på min alder med lang grå hestehale og like da kvinner, og den er også veldig tolerant sånn rent, skal vi si, når det gjelder seksualitet. Og dette her har jeg, altså på veldig fritt grunnlag, prøvd å fange opp. En surrealistisk verden til livs, og ja, hva skal jeg si, det er ikke diktet etter noe bestemt, det er, altså mine ideer kommer helt på en måte, altså selv for jeg arbeider stort sett helt abstrakt i begynnelsen, og legger lag nok så vilkårlig, og så ser jeg et eller annet som jeg griper fatt i, og så har jeg liksom da et element som gir meg, knytter meg an til noe annet, og så bygger jeg historien opp på den måten der. Invalider finnes det der, mange krigsinvalider i USA, det vet alle som bor der borte. Krigene som USA har ført utrolig mange krigsinvalider. Mange i rullestol. Og TV-kulturen er på plass, den er sterk som denne her. Kanskje enda sterkere der. Lille ekkorene er interessant, for de er liksom så veldig amerikanske. De er store, litt kraftige og veldig pågående. Sånn som amerikaner ofte kan være. Og veldig arbeidsomme. Så, og dette her er jo en figur som er en ren fantasifigur, ja. Ser i krystallkulen om noe om USAs fremtid. Alle er ikke så håpefulle akkurat nå om hvordan det går. De har mye å slite med. Og så, men det liksom er litt absurd at han egentlig ikke ser av en maske, og så har han ikke vært krystallkulen, så kanskje han føler mer enn hva som er i endring, da. Dette bildet her har jeg kalt Feeding the Mind. Og som titlen sier, så handler det om da, å motta informasjon, blindt. Og det er nettopp det dette bildet henspeiler på. Det jeg opplever som amerikansk medievirkelighet, som er ganske skjev, hvor altså høyresiden, store mediekorporasjoner har stor makt over sinnene i veldig mange stater, og former menneskesinn, og til dels kommer med mange usannheter og fordreininger, manipulasjoner. Så man blir på en måte det man har hørt på, hvis man da ikke er så heldig å få høre, skal vi si, motparten eller den andre siden, og kan avveie den ene sannheten mot den andre, og trekke sin egen slutning. Her har man da litt en samme komposisjon hvor ting går rundt, øyet vandrer i sirkel, og disse her barna, de små vesenene, ikke nødvendigvis barn, de ser ikke, de bare kjenner lukten av noe som han holder godteri, en sånn chocolate bar eller hva det er for noe. Men så stopper man opp her, så ser man at han er en liten fløyte i stedet, som da blir på en måte det lille positive innslaget, men som tør å spille sin egen melodi i en ellers ganske sånn unison enighet eller servilitet. Og så en annen ting som er interessant, det er denne her figuren her. Vi ser at han har en dobbelt ansikt. Hvis man ser en skarp iakttager, vi ser at her er det
kanskje den onde og den gode, eller i hvert fall en slags sånn dobbelthet i den personen som deler ut godsakene. Disse bildene her skal være med i en gruppeutstilling i Galleri Ramfjord, som åpner lørdag 6. november. Og selv kan jeg ikke være til stede, fordi jeg da reiser i år i morgen. I dag er det 15. oktober. Men jeg skal være med i tanken, og ønsker galleriet lykke til med utstillingen.